Det en film jeg må snakke om. Den har truffet meg midt i hjertet. Den heter Potofø, og en matfilm som dere kommer til å elske. Nous sommes à l'automne de notre vie. Parlez pour vous, je me sens en plein été. Je vous le demande encore, Eugène. Marion. Nous passons plus de temps ensemble que bien des époux, à étudier des recettes, à les faire. Ne sommes-nous pas bien ainsi? Denne filmen handler om lidenskap. Lidenskap til et godt liv, men det også en vakker fortalt kjærlighetshistorie. Si heureuse. Il faut de la culture, de la mémoire, pour que le goût se forme. I filmen får du blant annet se Oscar-vinnende Juliette Binoche. Tu saurais bien ce qu'il y a dedans? Det nesten så jeg blir satt tilbake til min egen tid på Bagatell. Det de samme grepene, og den samme kjærligheten til mat. Potofø den vakreste matfilmen jeg har sett. Matlaging for meg handler om kjærlighet til mat, men også kjærlighet til hverandre. Og det det denne filmen handler om.